President, først har jeg også lyst til å takke interpellanten fordi han tar opp et viktig tema som berører mange lokalsamfunn i store deler av Norge. Og at vi har en konflikt i forhold til statlige myndigheter versus lokale myndigheter har kommet til uttrykk i flere saker i det siste. Blant annet har vi hatt en diskusjon gående om disse kraftlinjene i Hardanger. Og det sier noe om betydningen av at vedtak har en bred lokal forankring, og at det kjøres prosesser fra statlige myndigheter som underbygger en god dialog. At den kan komme frem til gode løsninger på tross av at saken i utgangspunktet kan være konfliktfylt. Så synes jeg også, at innlegget til representanten Lundeteigen var veldig bra. Jeg håper representanten vil fortsette å snakke om disse sakene. Det har han gjort tidligere og vil sikkert fortsette i fremtiden, og at han også får større gehør innad i den rødgrønne regjeringen. For der trenger vi virkelig en motmakt i forhold til den politikken som i dag føres, og som dessverre, mener vi fra Høyres side, undergraver både privat eiendomsrett og den lokale selvråderetten. Det er stort sett en tverrpolitisk enighet om betydningen av vern. Og jeg tror også at de aller fleste partier er enige om at den beste form for vern er at vi kan ha en solid lokal forankring og forståelse for vern. Og da er jo selvfølgelig utfordringen å kjøre prosesser og få til løsninger som støtter opp om en lokal forankring. Jeg setter pris på Solheim sine ord om at det å verne ikke i utgangspunktet betyr nei til all aktivitet. Og det er viktig å holde det prinsippet veldig høyt oppe i vernespørsmål. At vi må ha formålet med vernet må være det viktigste, og så må vi kunne finne gode pragmatiske løsninger i forhold til aktivitet i området, som alltid vil være viktig for både grunneiere og lokalsamfunn. Vi tror fra Høyres side at det beste formen for vern ofte er at du kan bruke og utnytte områder. Det er flere eksempler, blant annet i mitt eget hjemfylke i Rogaland, som har versert i media den siste tiden i forhold til både grunneiere og kommunestyrer som føler seg overkjørte i sak etter sak, og det er veldig uheldig. Ikke minst i forhold til det å samle oppslutning om verneformål. Og disse utfordringene de må tas på alvor. Og jeg er helt enig i det som har vært sagt tidligere i debatten, at på mange måter så handler dette om politisk styring fra de ulike statsrådene. Og det er klart at med eksempel på eksempel i forhold til Direktoratet for naturforvaltning, så håper jeg også at statsråd Solheim ser at det kan være lurt å ta en grundig dialog med denne etaten i forhold til hvordan deres arbeid blir oppfattet ute i kommunene. Vi har i Energi- og miljøkomiteen hatt budsjetthøringer i disse tider, og da har flere av høringspartene innenfor energi- og miljøområdet tatt opp forholdene til disse lokale vernestyrene som nå er under etablering. Bare si det, at det er flott at regjeringen legger opp til lokale vernestyrer, at den på den måten får styringen mer lokalt rundt omkring i kommunene. Men det er ikke bare å gi oppgaven videre, det må også følge ressurser med på lasset, sånn at disse lokale vernestyrene får mulighet til å gjøre jobben sin. Det oppfatter flere parter at ikke er tilrettelagt for i budsjettet for 2011. Jeg håper at prosessen frem mot endelige vedtak kan endre på dette, sånn at de lokale vernestyrene også faktisk får ressurser til disposisjon. Vi trenger å bruke hele landet, vi trenger å bruke distriktene. Distriktene sin verdiskaping er ofte basert ut fra de naturressursgrunnlaget de har. Og skal vi få til å ha en verdiskaping over hele landet, så er det viktig at vi får til gode prosesser i forhold til vern, og gode løsninger som grunneiere og lokalsamfunn kan leve med, som gjør at vi både kan verne, men også sikre en utvikling i hele Norge.